Skal vi se, snakket vi om cloud computing sist? Det var det siste jo på med, sant? Ja. Ja, nettopp. Mitt problem er at jeg forbereder meg litt på langt. Og så husker jeg at jeg har forberedt meg, men jeg husker ikke om jeg har presentert det, men jeg tror ikke vi har presentert det her. Jeg glemte klokken min i dag, så da er det fullt mulig at første timen går frem til klokken 10:30. Vi får bare stoppe med når vi begynner å nærme oss 10. Cloud computing snakkes det mye om. Databehandling i skyen. Ideen er at vi leier datakraft fra et annet sted, og så vet vi ikke helt hvor det stedet er henne. Det er via nettet. Det som har gjort dette mulig er selvfølgelig at vi har fått veldig god nett. Hurtig nett. Og så er selvfølgelig også et poeng til at det er mye billigere å drifte et veldig stort datasenter enn mange små. Så det her er blitt inn. Du kan kjøre applikasjoner over nett. Vi gjør jo egentlig det til en viss grad når vi bruker banken over nett. Vi får en banktjeneste via ens internett. Men her tenker vi ofte at du skal kjøre for eksempel tekstbehandling. Du kan bruke Google Docs. Du kan lage teksten dine hos Google og bruke Google som programvare. Og i liten grad er det gratis, i større grad må du betale for det. Eller du kan kjøre en Windows-maskin på et sånt cloud center. Og selvfølgelig er det ingen maskin som står Windows på. Det er da en virtuell maskin som kjører Windows. Så du får en del av et større dataanlegg, men du kjører Windows på din virtuelle maskin. Og den maskinen opprettes når du går på, og først fjernes når du går vekk igjen. Google Apps, et eksempel. Amazon har webtjenester. De bygger selv opp sine egne datasenter for å drifte sine egne behov, og så tilbyr det til andre også. Men Facebook og Flickr og YouTube og Gmail er på en måte også en slags cloud-tjeneste. Sånn? Vi har Gmail på høyskolen, servet av et IT-senter her nede på våre egne servere, men vi kunne jo sagt, nei, kutt ut alt det der, for nå bruker vi Gmail. Og da hadde vi egentlig spart en god del ressurser. Det er så vidt i gang. Det håper vi at det snart vil ta av. Fordeler. Du har ingen eller minimal lokal installasjon. Du må selvfølgelig ha et eller annet lokalt. Du må ha en PC, og du må ha et nett. Alt driver sentralt, profesjonelt datasetter. All installasjon gjøres her. Bedre tilgjengelighet. De har enormt mange maskiner. Dette har maskinen ned, så det er ingen som merker det. Og det de egentlig gjør da, er at de... Her har de et fysisk anlegg. Gjerne flere av det her. Og så kjører de virtuelle maskiner oppe her. Altså, når jeg sier virtuelle maskiner, så er ikke de virkelige maskiner. De må selvfølgelig kjøre på et eller annet sted. Du skal jo ha utført rutinene. Så et eller annet sted må noen bruke strøm, og noen må ha en datamaskin som gjør jobben, men du har en virtuell maskin. Så det er din maskin. Her sitter du, bruker det her over nett, og du kjører på en maskin som egentlig er bare et program. Et program som later som det er Windows, for eksempel. Og det programmet kjører ressurser her. Hvis det anlegget her får problemer, så kjøres det bare videre på det. Du vil ikke merke at det ene detter ned. Så det er fordelen. Stor sikkerhet for drift, men vi er selvfølgelig avhengig av nettet. Hvis nettet detter ned, så har du ingenting. Og du må selvfølgelig ha jobbet på et sted der du har godt nett hele veien. Det rimeligere er når egne anlegg og egen programvare. Det enklere programutvikling. Alt installeres basis her og på disse virtuelle maskinene. Og så kunden blir helt frikoblet fra programmer og hardware. Så kan du nå applikasjonen fra hvor som helst.
Det er noe som veldig mange er interessert i. Selgere som er ute, folk som brekker fra kontoret sitt på reise, så kan de nå alt sammen via cloud-tjenesten. For da er det ingenting som ligger i Molde, sant? Alt ligger et eller annet sted på Google, Amazon, Microsoft-anlegg et sted i verden. Og da er det samme pokker hvor du er. Så lenge du har nett, så kan du bruke kontoret ditt for samme tilgang. Det er en remote desktop. Altså remote desktop er jo på en måte sånn. Ja, en privat cloud. Jeg kjører, om jeg er hjemme eller i Bergen eller på reise, så kjører jeg alltid på den maskinen som står på kontoret mitt der borte. Med remote desktop. Og hadde den maskinen vært en del av Googles anlegg, som du ser, så ville det her vært cloud computing. Integrasjon, hvis du har mange forskjellige tjenester, så kan du integrere. Det kan for eksempel være et firma som har store databaser. Kjører de det her, så kan det lett integreres. Du kan få tilgang til alt, for det går på samme senter. Så mange fordeler, men også en ulempe. Sikkerheten kan vi forvisse oss om at den som yter den cloud-tjenesten gjør det her 24 timer i døgnet, uten tekniske problemer. Kan vi stole på at dataene ikke blir brukt av andre? Og svaret er nei. Alt amerikansk vet vi jo nå at NSA er inne og ser på. Og nå begynner jo å bli et, de regner med at amerikanske firma kommer til å tape milliarder fordi at store konsern tør ikke legge dataene sine i cloud lenger. Og så sier NSA, de bruker det her bare for å finne terrorister. Og så tenker folk, ha ha ha. De sa jo før at de gjorde ikke det helt tatt. Nå innrømmer de at de gjør det litt. Det var veldig fristende for amerikansk business å bruke de dataene for det de er verdt. Hva har Statoil tenkt å investere? Hva skal europeiske bilfabrikker bruke av nye modeller og penger? Det er klart at de dataene er interessante for amerikansk industri. Så det har gjort at veldig mange blir skeptisk med å legge dataene borte. Så har vi også et problem med offentlige data. Våre helsedata vil vi til at de ligger på en cloud borte i USA under amerikansk lovgivning. Regnskapsdata. I mange land så er det krav om at regnskapsdata skal lages internt i landet, slik at skattemyndighetene kan se dem. Så det er en del lovgivning på her. Når det er klart med helsedata, så tror ikke vi i Norge vil akseptere at det er Google som lager våre helsedata. Vi vil ha dem på server i Norge. Hva skjer om tjenesteyteren går konkurs? Nei, du kan løse det med å gå på Microsoft eller Amazon eller Google, så er det stort sett safe, kanskje. Og sette med overvåkning. Forhistorien er tynne klienter som kjører applikasjoner over nettverk. Ikke helt nytt, det har vært lenge. Helt tilbake til 70-tallet hadde vi mikromaskiner, og da hadde vi en Tandberg, en norsk firma, laget en datamaskin som bare man ikke hadde disk, eller diskett, ingenting. Den måtte ha datalageret sitt et annet sted. Det var borte i gangen. Det var ikke cloud, men det var borte i gangen. Det var det vi kaller en tynn klient. Den var ikke så veldig tynn, den var tjukk og svær. Men den har ikke noe disklager. Lager et annet sted. Og dette var den første ideen, og hva noen sa, at det er 10-15 år siden, 20 år siden, Oracle-sjefen sa det, om få år så vil alle PC-er være tynne klienter. For du vil ikke betale for å ha en disk i PC-en din, og du vil ikke betale for å administrere programmet bare selv. Oracle-sjefen. Ja da, og han der i Ellison. Men det skjedde ikke. Sånn NPC-er vi snakket om. Små PC-er uten disk. Grunnen til at det ikke skjedde, det var at diskene ble større, billigere, sikrere og bedre. Og det er selvfølgelig motsatsen til cloud computing. Det er at mange firmaer lokalt de har sine egne anlegg, men det koster veldig lite å drifte dem. De har ikke et IT-senter sånn som vi har. De har en eller annen fyr fra AR-data eller Adcom som kommer innom en eller annen gang og gjør installasjoner. Og mye av det arbeidet er å trekke kabler, montere nett og få PC-en din til å virke. Og det må du ha likevel. Så det er serverarbeidet. Så du har med drift en server,
det er forferdelig lite arbeid i dag. Så cloud computing løser på en måte problemet vi ikke lenger har, men selvfølgelig er det der det kan være billigere. Men så dette her med har du kontroll? Jeg vil si for et lite firma vil jeg fortsatt anbefale, ja, e-posttjenester, det er jo ingen viss å drifte selv. Men der kan du kjøpe enten fra Telenor, eller Netcom, eller fra Google. Det kan godt hende at det er greit å bruke Google. Eneste problem med Google er at det ikke er sikkert du får noe fornuftig firmanavn på Gmail, hvis den extensionen allerede er brukt opp. Men der sparer du penger. Men den mailtjenesten, altså, hvis du ikke bruker Google, så vil du aldri finne på å drifte det selv. Du kan sette det bort til andre. Akkurat som du setter bort telefontjenestene, du drifter ikke din egen telefontjeneste. Hos deg fra høyskolen som forsøker å gjøre det, eller inntil nå. Så det setter du bort. Men det å ha sin egen server, det er visse fordeler. Det er det altså. Og en del bedrifter i Norge ligger på steder der du ikke har bredbånd. Eller ganske dårlig bredbånd. Og da vet du vil jo en sånn cloud være en dårlig løsning, for da er du helt avhengig av at nettet opp og går. Alt må gjøres via nett, ingenting kan gjøres lokalt. Så den møbeldriften jobber med ligger i Angvik, og der er det dårlig nettforbindelse. Det er nettforbindelse som ikke er spesielt bredt på bevåren. Men da er det selvfølgelig problemet i tillegg at de ansatte jobber delvis i Molde og delvis i Angvik, så på en måte da kan en cloud-tjeneste være greie at de fikk tilgang overalt. Men det de gjør nå er at de kjører remote desktop mot den maskinen som ligger i Angvik. Men da får du også avhengig av netthastighet. Grid computing kobler sammen separate maskiner og nett for å definere en større infrastruktur. Men det ligger litt i cloud at du har et svært nettverk av maskiner under her. Så dette med grid computing er gitt over til sånne cloud-tjenester. Forhistorien til det her. Også sentrale tjenester, brukt over nett, det kunne vært datalagring, dokumentsystem, hvis vi skulle jobbe på felles dokumenter. Alt det her gått over til å bli cloud. Men det er klart at hvis du skal starte et firma i dag, Google Docs, gratis dokumentbehandling, så å si gratis lagring. Du kjøper, bruker Google Mail, Gmail, så du får veldig mye basis helt gratis. Hvis du ikke har noen helt spesielle krav til datasystemet ditt, så kan det hende at det er en billig løsning. Typer av tjenester. Vel, alle internettbaserte tjenester som datalagring, databasetjenester og så videre er rett til brukerne. Så du får alle databasetjenester, men du slipper å styre med noe databasesystem. Det ordner de med. Så du kan lage data, hente frem data, strukturere data, alt det der, men de som tilbyr tjenesten ordner det. Komplett IT-infrastruktur. Vi kan si, vel, jeg ønsker å kjøre en Windows-maskin. Og så kan Google si, yes, her skal du få en Windows-maskin. Sånn, og så oppretter de en Windows-maskin på meg her. Den kjører på noe sånn Unix, Linux-anlegg under. Men det er ikke jeg interessert i. Jeg bruker den som om det var en Windows-maskin. Men det å simulere en maskin på en annen maskin, det er veldig enkelt. Vi gjør jo egentlig litt det når du laster ned en webside fra SAS, så er det som vi så på tidligere, så er det mye skript i den websiden, programmer i den websiden. De programmene kjøres inn i browseren, så det browseren gjør er å simulere en datamaskin og kjøre de programmene. Så det har vi igjen et sånt eksempel på at du har en virtuell datamaskin. For browseren er på en måte en virtuell datamaskin. Plattform, utviklingsmiljø over nettet. Der får du altså alt du trenger for lagring, men også programspråk, kompilatorer og så videre. Også applikasjoner, ferdige, komplette løsninger. Tegnet litt sånn. Og med, jeg har tatt fra en artikkel i computer, men altså viser litt om hvem som tilbyr forskjellige tjenester. Her har du disk, en virtuell maskin, server, virtuell server, så har du fullstendig datautviklingsplattformer.
Og vi ser det er en del firma som går igjen her. Google er med og valgt, IBM er her, Amazon tilbyr tjenester, og så videre. Og de er veldig billige tjenester. Det er gjort en del eksperimenter, i hvert fall noen forelesninger eller foredrag snakket om. For eksempel hvis du skal gjøre en veldig tung regnejobb i et firma. Si Statoil skal drive noen sånn beregning av gamle reservoarer for å se om det kan ligge olje igjen et eller annet. Tunge beregninger. Men nå har jo Statoil sikkert tunge maskiner for å regne på. Men hvis du ikke har de tunge maskinene, så kan du leie her. Så hvis du sier at hvis du har en sånn peak-bruk, her er ditt behov for datakart, men så plutselig skal du gjøre et spesielt prosjekt, da kan du leie den kapasiteten her, kan du leie hos Amazon eller noe annet. Så du kan kjøre de tunge programmene i stedet for å måtte utvide ditt anlegg, så kjører du de tunge programmene på et sentralt anlegg. Forskning er det aktuelt for. Detaljene her trenger dere selvfølgelig ikke tenke på. Hvem vil bruke cloud? Mindre firma som vil unngå sitt eget dataanlegg. Som sagt, skal dere starte firma i dag, så er det en tanke å kutte ut all IT. Kun ha noen terminaler, bærbare PC-er, nettbrett og så videre, og så få alt fra andre. Så er det de som har behov for felles tjenester på flere steder i verden. Og da kan, som du sier, så kan de ha sin cloud hjemme, som du kan, som jeg gjør, så jeg kobler opp til kontormaskinen min, men kanskje det er ikke greit å ha den clouden på Google. Og hvis det blir stort nok og masse forskjellige typer system, så er det en god løsning. Og så kan det være større firma som trenger ekstra ressurser, for eksempel for et utviklingsprosjekt. Det som jeg sier her, hvis du i en periode trenger masse ekstra datakraft, det er mange ting du skal gjøre, kan være at du skal konvertere en svære database, sant? Du kan være at du skal drive noe datamining eller et eller annet i store datalager. Så det er en sånn engangsoperasjon, og da kan du gå og så skaffe datakraft her. Det er veldig billig. Det er snakk om noen få dollar, 1000 kroner, 10 000 kroner, for å leie masse dataressurser. Og så er det brukere som vil nå data fra hvor som helst. Begrensningene mangler standard et problem. La oss si at du har alle dine tjenester i sånn cloud-selskap, og så går det dukken. Er det da lett for deg å flytte alt over til et annet? Hvis det var gode standarder, så vil det være det. Men man er i ferd med å etablere det. Men ideen er at disse virtuelle maskinene må ha en slags standard, slik at du kan, hvis de går dukken, så kan de trykke på en knapp, og så kjører du videre på et annet anlegg. Men sånn er ikke det i dag. Selvfølgelig må du ha høy båndbredde på nettet ditt. Det er krav. Og hva hvis leverandøren selger flere ressurser enn han egentlig har datakraft til? Jo da, han kan lage tusenvis av virtuelle maskiner, men hvis det er begrenset her nede, så vil det være at de går veldig tregt. Da har du problem. Og så er det sikkerhetsbetraktninger, som vi snakket om. Driftssikkerhet og sikkerhet mot at ikke dataen dine blir brukt av uvedkommende. Men igjen, så er det alltid sånn, det er jo for 20 år siden så ville cloud computing vært fantastisk. Det ville løst alle våre problemer. Men i dag når vi har så driftsikre serverer, så de bare setter på og så går de dag ut og dag inn, så er på en måte kostnaden med drift i din egen server er ganske små. Det er peanuts for de fleste bedrifter. Så det er ikke så all verden å spare for en vanlig bedrift. Det eneste er hvis du sier du skal bruke tøffe, store databasesystem. Da vil du kanskje oppdage at du, ved å installere nye versjoner på serveren tar tid, du må ha noen IT-folk som kan gjøre det og så videre. Du må drive med backup og sikkerhet. Da kan det hende at du har en stor gevinst. Men små bedrifter bruker enkle ting, og om du kjører Office på din lokale maskin, eller Google Docs over nettet, det er ikke noe stor forskjell. Og selvfølgelig, nå kan du kjøre Microsoft Office, du kan leie hos Microsoft, en sånn cloud-tjeneste, jeg tror det koster, hva er det, 39 kroner i måneden, da har du tilgang til hele Office, pluss datalagring, det er utrolig billig altså.
Men det gjør selvfølgelig at hvis du skal installere Office på din egen maskin, så er det også blitt mye billigere, fordi prisene må jo alltid tilpasses. Så at hvis cloud-tjenester blir veldig billige, så vil også det å installere programvare og kjøpe programvare bli veldig billig. Sant? De må stå i forhold til hverandre. Men hvis du har enkle sånne Office-behov, så kan du betale de der 39 kroner i måneden eller hva det er. Det kommer utrolig billig ut. Men jeg ser for den bedriften vi holder på å bygge opp ute i Angvik nå, så mye av det som er kostbart, det er jo egentlig dataskjermer. Altså for det første er alt, det er ganske billig i utgangspunktet. Men vi skal ha store, fine dataskjermer overalt. Og det er en kostnad, og det legger ledning av nett er en kostnad. Vi bruker mye trådløst da. Så den serveren er egentlig ikke en stor kostnad i det hele. Og da kan det være ut fra konservatisme, men vi ender opp med å sette en server der som driver anlegg. Det gjør selvfølgelig at de får veldig kjapp bruk lokalt, og det kan være viktig. Men selvfølgelig de sitter i Molde og bruker den serveren, de vil jo da ha begrensninger på nettet. Har du en mobiltelefon i dag, en ny mobiltelefon, så vil den vanligvis ta backup av seg selv på nettet. Jeg finner at mobilen min ligger på kontoret, så sier han av til pling, og så lurer jeg på hvorfor han sier pling. Men det er, tror jeg, fordi han nå har tatt backup via nettet. Så han henger på det trådløse nettet, og så tar han backup av seg selv, og så når han er ferdig sier han pling. Man burde jo fortalt meg hvorfor han sa pling, men han sier i hvert fall pling, og det tror jeg er fordi at han har tatt backup. Så Samsung har en cloud-tjeneste, og når min telefon er på et VLAN-nett, så vil han ta alt som ligger på telefonen og oppdatere. Og det er en kjempefordel. Og selvfølgelig når du kjøper en ny mobiltelefon, så kan du komme inn på et VLAN, og så sier den pling, oi, jeg ser du har vært der før, så laster han ned alt fra nettet inn på den nye telefonen. Så sånne tjenester vil du få. Og det er helt klart at sånne ting som det her telefonlister, oppsett for PC og telefon og så videre, alt det her vil være cloud på en eller annen måte. Før så du skulle på en ny PC, jeg hadde en PC som var alt for liten diskplass, gikk tregt, men det var et hack, det tok jo 3 dager i hvert fall å kjøpe en ny PC, for du måtte installere veldig mye, flytte over. Men nå har du fått plug and play, og det virker rimelig bra, så når jeg sist skiftet PC, så satt vi de ved siden av hverandre, så gikk de hele natten og snakket med hverandre, kom på jobb neste dag, så var det en ny PC med alle data fra den gamle. Men å kjøpe en ny mobil, så var en ny mobil helt blank. Sant? Ok, så var det, jeg satt jo med her med, jeg kjøpte en HTC, men da hadde jeg en gamle Nokia. Og den HTC-en kunne jeg slå inn, kastet telefonen hadde du før Nokia, så la de ved siden av hverandre, så holdt de på natten gjennom, og når jeg kom tilbake så var alt som var på Nokiaen på den HTC-en. Så kjøpte jeg en ny Nokia, men den kunne ikke flytte alt over fra den gamle Nokiaen. Så det egentlig var lettere å gå via HTC da. Men det som blir i fremtiden er at ting ligger ikke på telefonen. Ting ligger, jo noe ligger på telefonen, men det er alltid speilet til et nett. Og når du er på nettet så har du tilgang til alt. På Android-telefonen så var det egentlig apper som du har installert på. Ja. Ja da, de flytter begge veier. Sant? Så det er klart at det her er jo en stor nytte. Det er ikke sånn at du skifter enhet, så må du begynne med en blank, ny, tom enhet. Før du kommer hjem med en ny mobil, så er den fylt opp med alt du hadde, sms'er og kontaktlister og så videre. Det er en stor fordel. Og kjøper du en ny PC, så trenger ikke du fortelle hva som oppsett du skal på den PC-en, for den henter det som ligger på nett. Det som er viktig er at det er en del standarder da. En ting du kan være sikker på, hvis du hadde en Apple-telefon før og kjøper en Samsung nå, så får du ingenting over, eller omvendt. Og Apple forsøker å lukke det inn, mens de andre da forsøker å følge standarder. Det er viktig. Ja. Mange mener at finanskrisen er en fordel for cloud, for at små firmaer vil gå mot enklere og billigere løsninger. Det ser til en viss grad. Men det er fortsatt en del sånn skepsis. Og så når vi får disse standardene, så blir det lettere å flytte fra et anlegg til et annet. Det blir viktig. Ja, den artikkel der sier mye om cloud. Det er det vi skal si om deg. Vi
toucher det her bare så vidt, men litt av ideen er at dere skal vite at det finnes, slik at hvis dere er i en firmasituasjon, så vet dere hva dere kan gjøre, at det finnes muligheter. Litt grann om samling data. Vi får masse data når vi går over til elektronisk form. Facebook lager alt vi gjør. Vi søker på Google, søker i millioner av datamaskiner over alt som ligger på nett, så å si. Vi kan få enorme transaksjonsdata. Før var det laget på papir. Det var en kostnad å bearbeide. Nå ligger det elektronisk. Vi kan bearbeide og trekke ut meningen i den dataen. Så vi legger igjen elektroniske data. Og det gjorde ikke vi før, når vi snakket i telefonen, når vi skrev brev til hverandre på papir, eller betalte med kontanter. Nå vil alt dette generere data. Og ideen er at de dataene kan vi bruke til å skaffe mening. Hvilken kunde kjøper hva? Og sånn er data verdifulle. Jeg nevnte at Tesco er en sånn supermarkedkjede i England og utover hele verden. Når de begynte med internettbutikk, så fant de ut at en stor fordel, da så de hva kundene kjøpte. Fordi handlelistene var jo elektroniske, og så kunne de lage profiler på forskjellige kundene sine. Aha, her er vi barnefamilien, sant? De kjøper sånn og sånn. Hvorfor kjøper ikke de bleier hos oss? Så kunne de si, kanskje vi er for dyr på bleier. Og så var det sånne ting de kunne trekke ut av det. Og det sa de var enormt verdifulle å få de dataene. Og derfor firma også innfører sånne bonuskort og andre ting. Da vet de hva du har kjøpt, og så vet de hvem som kjøper det. Så alle disse her fordelskortene har den hensikt at de lager profiler på kundene sine. Og selvfølgelig, det er ikke negativt, det er en slags overvåkning, men det betyr at de kan tilby oss bedre tilbud. Så tidligere var ikke dataen tilgjengelig, eller de var bare på papir, så det var kostbart å bruke dem, men nå ligger de der, og kan da bearbeides nesten gratis. Du kan kjøpe en værstasjon for 2000 kroner, koble på nett, kan registrere alle data om været, og plutselig har du like mye data som Meteorologisk institutt om været der du bor. Foto og video kommer direkte på digital form, store mengder data. Digitale billetter. Når vi har digitale billetter når vi reiser med fly, for eksempel, så vet flyselskapet hvem som har reist, nøyaktig når de kan bo i flyet, hvor de skal hen. Før det var papirbilletter, så måtte de, det de gjorde, de fikk, hadde haugvis av papirbilletter. De tok registrerte en og annen for å få litt idé, men de fikk bare sånn gråbetalt, for det var for dyrt å registrere alle. Men nå har de alle data om en gang. Så SAS-ledelsen kan ha et dashboard, så viser de hvordan SAS-flyene er fylt opp i dag, hva de tjener på hver enkelt flight. Alle de data ligger tilgjengelig. Så får du analysedata som kan brukes da for å lage nye flyruter. Så du får data online, du får de umiddelbart, og du får de med høy kvalitet, og du har mer data om alt. Ja, akkurat det sa jeg. Kundekort, det er for at de skal registrere vårt kjøpemønster. Du går på Rema, men hvorfor kjøper ikke du brød på Rema? Sant? Vel, det kan være fordi du ikke liker brød. Men hvis færre, sammenlignet med statistikk ellers, litt for mange kjøper ikke brød på Rema, kan det være noe med brødene våre. Så de kan bruke det her for å se på hvor de er sterke og hvor de er svake i forhold til kundegrupper. Det er vel Coop som bruker det meste der. Hva? Det er vel Coop som bruker det mest. Coop har mye sånt, ja. Det ser de. Jeg ser det. Jeg får jo spesielt tilpasset tilbud i posten ja. En gang i måneden. Mm. Utifra hva de har kjøpt. Ja. Nå kan du reservere deg mot å bli registrert med Coop. Ja da. Det må du kunne gjøre alt. Men som sagt, fordelen for kunden er jo at i stedet for å få bleietilbud som du ikke er interessert i, så får du verktøystilbud som du er interessert i. Sant? Så det kan jo være en fordel for kunden også. Å slippe Coop og sende samme reklame til alle. Så får målrettet reklame. Så jo, en viss overvåkning kan jo være en fordel for kunden. Det vil sikkert derfor veldig få reservere seg. De er ved blaffen. De regner med at Coop ikke misbruker de dataene. Det var mange som nekta å bruke kort en stund etter de begynte. Ah, ja. Ja, men det er sånn, etter hvert så blir du så vant til det her, altså. Jeg gir noe blaff. Det er det de endre, da. Ja. Det
fareren på 85, de var sur. Ja. Men man tenker på hva betyr det at noen har registrert hva jeg har handlet? Tja. Ja, ja, det er klart at hvis de begynte å registrere på Polet, sant? Og så kjøper jeg, skal jeg kjøpe livsforsikring, og så sier de, nei, Kai, du har vært litt for ofte på Polet i det siste, ser vi. Så det er klart at sånn kobling kan jo ha en viss betydning. Ja, et eksempel fra Aftenposten som heter Christiane Adresseblad. Det er først nummer 1860. Det ligger skannet på nett. Så boksiden nå inneholder alle bøker i Norge som er 10 år gamle. Hvorfor forsøker de å oppnå det? Elendig brukergrensesnitt. Gutenberg også. Masse bøker. Det er litt vittig. Skal du finne norske gamle bøker Hamsun? Og vi brukte Garborg og Hamsun. Dette her er i B151 programmeringskurset. Finner ikke de der, men du finner de der. På Gutenberg og internasjonalt på norsk. Avisarkiver, Google Scholar som har vitenskapelige artikler. Alt lages elektronisk. Sånn MRI-maskiner på sykehusene. Tar jo 3D-bilder i alle mulige varianter av kreftsvulster, hva som helst. Genererer enorme datamengder som kan vises da som 3D-bilder. Og da trenger de veldig kraftige maskiner for å prosessere de dataene. Google Street View, helt imponerende tjeneste. Vi laget turbok for Syden, og så hadde han kompisen min, han hadde kjørt en vei som var litt tungvint, var litt mange kryss, og vi skal beskrive hva du skal kjøre. Og så fant jeg en bedre vei på kartet, men vi skal jo ha bilder av veikryss og skilt og sånne ting. Men da kjørte jeg igjen veien på Street View, og så når jeg kom opp i skilt, så bare klippet det ut skiltet fra Google Street View. Ja, vi lagde på nytt igjen for å få litt høyere kvalitet, men det var det samme skiltet. Og en gang så jeg manglet det bildet av en rundkjøring, det var en turbo for Trondheim oppe i Årdal, og da tok jeg bare det der Google Street View-bildet. Så tok jeg vekk der det stod, de har sånne vannmerker der det står Google, jeg bare visket vekk det, pent og fint. Det var et fint bilde, rimelig god kvalitet, jeg skulle bare ha det som et lite bilde nede i boken for å svinge til høyre her. Nei, det tok vi. Så, men det er imponerende hva de har av data, altså. Og selvfølgelig Google Maps med både kart og satellittbilder. Jeg leste en bok om Tjernobyl, og da kunne du gå inn på Tjernobyl, og du ser jo ganske detaljerte bilder over der, de døde områdene nede i Ukraina der man har sperret for alt, de som radioaktive områdene. Det som er begrenset ting litt i dag, det er rettigheter. For eksempel i Norge så har kartverket rettigheten til sånne turkart. Mens i andre land, som i USA, så er de kartene tilgjengelige for alle. Og vi har et problem med sjøkart, sant? At en del båter brukte sånne sjøkart fra andre land, som ikke var helt oppdatert, og gjorde at en båt utenfor Bergen gikk på grunn, og ganske mange døde, fordi de ikke brukte oppdaterte kart. Men det er fordi at de henger igjen med at ja, men i gamle dager tjente vi mye penger på å selge disse kartene her. Og sånn som det er i dag, så bør alt dette gis gratis som en del av infrastrukturen. Så derfor vil Google-kart, veikart er de helt topp på, men selvfølgelig terrengkart er de elendige på. De må du betale ganske mange tusen kroner. Jeg har en som ga meg inn og kjøpte terrengkart for hele Vestlandet, det koster 4000 kroner. Men det burde vært gratis. Det er greit nok når du går i butikken og kjøper papirkart, da kan du betale på det, men elektroniske kart er gratis. Nå ligger det en del kart på nettet, de begynte å fire sånn norgeskart.no, så får du en del terrenkart som er gratis. Men egentlig blir det alle kart. Det er jo samlet inn på statens penger, og ved å frigjøre det, så kan du få masse nye tjenester rundt disse kartene. Men de fire, de glir mer og mer, og sannsynligvis er det noen år så er det frigitt. Det kan hende den nye regjeringen også åpner det her. Det er litt sånn politisk spørsmål også. Men jeg tror at man er inne på noe her med Google og det andre, at ting skal være gratis i utgangspunktet.
Og så får du heller betale om du ønsker å ha informasjon med på kartet. Hvis du vil at butikken din, eller hotellet ditt, eller restauranten din skal stå på kartet, så betaler du for det. Men det er gratis for brukerne. Jeg synes Google på satellittbilder, det blir dårlig oppløsning på det. Ja, det er ikke noe sånn super. Det er klart at de kjører jo en bil gjennom, og de skal jo behandle disse datamengdene. Nei, men jeg tenker på å zoome inn i satellittbildet, så synes jeg var bedre fikk klare bilder før. Man kunne zoome mer inn før det ble uklart. Det er ja, men det er litt avhengig, på satellittbildet på Google, litt avhengig hvor du er i verden, altså. Og det er litt avhengig om de tok bildene i dag, det var helt klart fin luft og ikke. Men jeg synes Street View har jo ganske bra, rimelig god oppløsning, i hvert fall i forhold til formålet. Ja, vi kunne jo se på jeg husker ikke hva Google Maps vil si. Er det bare å skrive sånn? Ha! Det er rimelig god. Vi ser hvor er. Jeg lurer på det er. Her er dette her atomkatastrofen. Her ligger disse reaktorene. Jeg tror det er den, fant jeg ut. Som de har pakket inn. Som fortsatt er radioaktiv. Og her så er det hele området dødt her, men det begynner å komme til litt gress og skog i ytterkanten. Alt dette her er superradioaktivt da. Ingen folk, ingen veier, døde landsbyer og så videre. Noe av den radioaktiviteten forsvinner nå, mens andre, den plutiumdelen kommer til å bli her i 25 000 år. Men du ser det er rimelig god satellittoppløsning. Ikke mye folk og biler å se her. Her tror jeg det var den. Ikke ta helt feil. Molde! Nei, ikke noe. Ja, det var den oppløsningen vi får. Går vi dypere inn nå, så blir det bare hvis det er høgskolen. Ja, vi har jo en viss. Da blir det bare grovere. Men rimelig god kvalitet her også. Kort. Skal vi se, jeg er alltid i tvil om hva jeg får frem med Street View. Det er bare å dra den her med oransje malen. Det var han, ja. Sånn var det vi skulle gjøre. Ja, parkeringsplassen vår. Så de har visket ut alle bilnummerne. Jeg tror ikke det er helt oppdatert. Jeg tror ikke jeg har fått på den veien. Nei, de kjører ikke hele tiden. Så de, men de hadde noen triste bilder fra Molde før da. Er det borteste parkeringsplassen det? Det er litt vittig altså, du kan finne bilen din igjen hvis du leter altså. Nei, jeg var ikke på jobb den dagen, nei, det må ha vært på oss. Nei, det kan ikke være sommeren, for det var jo biler her. Kan jeg parkere her borte? Ja, nei, men det er jo ikke så verst. Altså, tenk på dette veier i hele verden da. Det er imponerende tjeneste, altså. Ja.
Metrologi, store datamengder, det at de har bedre værmeldinger i dag enn før, det skyldes jo at de i større grad kan prosessere med kraftige datamaskiner, større mengder data. Biologisk forskning, bioinformatikk, det er et fagfelt, informatikk i biologi. Også business informatics, ideen er å ta alle de dataene du har, og se om du kan trekke trender og informasjon ut av dataene. Jeg skal ikke si mer om det, for du kan skape et eget kurs til våren. Dette her, bruk av virksomhetsdata fra data til informasjon. Det skal snakke om akkurat sånne ting som det er. Ja. Facebook, Graph Search, det er en sånn lansert i fjor en gang vel. Ideen er at du kan søke og finne hva de ser de tilbyr her. Du kan finne dine venner, folk som bor i nærheten av deg, andre ting. Personer som liker sykling. Det kan være for bedrifter, sant? Det er en del eksempler her. De utnytter de svære datamengden de har til å koble. Og så sier de selvfølgelig at alle disse eksemplene her er personlige eksempler, men jeg kan jo si folk som liker å gå på tur, vi skal selge turbokreklame, sånn, og så videre. Folk som liker å gå på restaurant. Så dette her er jo interessant for de som skal sende ut reklame. Så du kan da treffe kundene bedre enn før. Da får jeg en klokke her, 8.57. Ja, men da tar vi pause, og i neste time skal vi da snakke om... Oi, vi har kommet langt ned her nå. Det er håp. Vi skal snakke om litt om automatisk oversettelse, og så skal vi ta et eksempel på et sånt liggende system. Ja, kart over.